Gir religioner mening? Dette en forelesning av Andrew Thomas ved Høgskolen i Østfold for mine PPU-studenter i fagdidaktikk, KRLE og religion og etikk, som jeg vil gjerne at dere skal se før fredag den 25. januar. Det sies at det et sted i Palestina som der det noen hellige mennesker som, som og hvis du går til dem, så slakter de en geit for deg. Da får du noen gevinster i livet. Det spesielt populære blant folk som ønsker å bli gravide. Og det litt utenfor byen. Du må gå opp til dem og antageligvis betale litt. Og så det dette religiøse ritualet. Det interessante at det jeg sier en hellig menneske. Jeg tror det en prest eller en munk. Som det vil si dette her innenfor kristendom men det et ritual som vi ikke nødvendigvis kjenner igjen. Det også muslimer som går til denne personen og stedet viet den grønne mannen eller Sankt Georg, litt avhengig av hvilken, hva slags religion du egentlig tilhører. Det en interessant fortelling, ikke sant? Og faktisk så har jeg tatt det fra William Dalrymple's reiselitteratur. Men religionsvitenskap full av den typen interessante fortellinger som vekker interesse og som spennende, som jeg takknemlig å si til elever. Samtidig så hadde det vært problematisk, for å si det mildt, at hvis jeg satte meg opp et lite religiøst sted utenfor Gamlebyen i Fredrikstad og slaktet geiter, og særlig hvis jeg tok geitene fra det fine gårdsplassen som de har innenfor Gamlebyen der. Med andre ord, dette en religiøs fortelling, en fortelling om religion, som vi overhovedet ikke kunne se for oss ville deltatt i vårt liv i Norge i 2019. Så gir religion et mening? Kan religiøse fenomener delta i vårt liv? Jeg spør ikke om religioner sanne, men om de aktuelle. Gir de mening i det hele tatt? De logiske størrelser, eller skal vi bare forklare dem der ute og si at de hører til en virkelighet som vi ikke kjenner oss igjen i? Vi skal i dag snakke om to forskjellige mulige svar til dette. Nei og ja. Vi går til nei først. Nei, for nei-siden, hvis du, det tre problemer med nei-siden. Hvis de sier at religioner ikke logiske størrelser i det hele tatt, så, så står vi i fare for å ha en orientaliserende bilde om religion. Og det en nyere retning, orientalisme, som sier at religionsvitenskap som orientaliserende, det en koloniteknologi som bruker religionsvitenskap til å vite hvordan man skal påvirke og manipulere befolkninger. Den problematisk. Religion et kunnskapsobjekt, men den som vet om den som studerer de overhovedet ikke påvirket av de på noen som helst måte. Religionspedagogisk så ville vi da sagt at det et problem at religion da ikke blir gjenkjennbart av de religiøse menneskene som i klassen. At man presenterer en religion som da påvirker dems egen religion, dens egen bilde på menneske og livet og Gud og verden. På en måte som vi ikke skal gjøre, fordi folk skal få lov til å ha sin egen religion når de kommer inn og når de kommer ut av klasserommet vårt. Og så det tredje at i formålet for faget så står det at religionene skal forstås som aktuelle kilder til moral. Ideen at religionene skal kunne gi mening. Ikke at de skal gi mening til alle og enhver, men at de skal i hvert fall ha denne kraften, og de skal kunne studeres som en type ting som gir mening til de folka som i klasserommet og til de folka som i samfunnet for øvrig. Ok, men hva om man sier ja, religioner faktisk gir mening? Da sier vi at de logiske størrelser. Det slik at, at vi ikke kan bruke en reductio ad absurdum argument i det hele tatt? Og skal det være én mening, skal det alltid være en
på en måte en adaptasjon eller en inkulturasjon av religionene til vår kultur, til vårt verdensbilde. Det to problemer her. Den ene på en måte oversettelsen av religionene I sånn som de faktisk fremstår. Det kan hende det en vrangbilde av de religionene når vi gjør dem mer akseptable ved å si at nei, alle religioner fredfulle, når vi vet innmari godt de ikke fredelige for alle. Men den andre spørsmålet finnes det I det hele tatt religiøse meninger eller et spørsmål som alle religionene har et svar til. Og det derfor jeg har denne her med FN og islam her, fordi på mange måter så kan vi si at sharia-lov for eksempel med sine lover og som, med sine tolkninger og med sine domstoler tilsvarer noen diskusjoner som vi gjerne kan ha om FN. Det sånn at FN burde ha både domstoler og menneskerettighetserklæringer? Det sånn at FN bør så gå inn I nasjonens juridiske systemer. Og nå har vi akkurat den samtalen om ICC, som ikke nødvendigvis kommer til å overleve særlig lenger. Poenget at det en fornuftig samtale iblant de, som vi ikke nødvendigvis ville ønsket å få, for eksempel med en religion sånn som, jeg vet ikke, Baha'i eller buddhisme, som ikke har et så godt utviklet juridisk system. Med andre religioner ulike, og de stiller ulike spørsmål. Det andre spørsmålet det sånn at vi koker religioner ned til teologi? Det finnes mange ting som... Det helt klart at religioner har sine egne idegods, sånn som vi diskuterte i forrige uke, men hvis vi diskuterer utelukkende idegodset til religionene, så går vi glapp av masse forskjellig annet. Så selv om en religionsviter sånn som Georges Dumézil synes at teologi den viktigste delen som du skal forstå når du studerer religioner, så betyr det ikke at det skal være utelukkende. Så ja, religioner har mening eller gir mening, men det betyr ikke at det det aller viktigste, det vi bare skal fokusere på. Fordi hvis vi gjør det, så det en reell fare for at vi forsynner, eller vi forteller såpass mye om en religions tankegods, at vi faktisk forsynner den religionen I klasserommet. Med andre ord, så det problemer med å få en religion til å fremstå både som et fornuftig størrelse, som noe som gir mening, som aktuelt, som vi kan diskutere med I filosofiske dialoger, I diskusjoner, i skriftlige oppgaver. Men det også problemer med få religioner til å fremstå som noe der ute, som ikke stiller spørsmål tilbake til oss, religiøse samfunn, veldig ulike, men de når de oppfører seg politiske, når de deltar I et samfunn og representerer sine medlemmer, så må de oppføre seg som like størrelser, fordi religionspolitikk behandler religioner som likt, selv om religionens vitenskap behandler religioner som ulike størrelser. Med andre ord, det ingen åpenbar svar til spørsmålet, men du kan stille spørsmålet til alle de religionsdidaktiske tenkerne I vår litteratur, og da får du interessante resultater. God lesning!